Velkommen. Vi skal nå se litt på eksponentiell vekst. Eksponentiell vekst er rett og slett at vi har prosentvis endring over flere perioder. Når vi har prosentvis endring over mange perioder, så vil økningen bli større og større for hver periode, fordi vi tar med oss økningen fra tidligere perioder. Vi skal se på et eksempel hvor vi tar utgangspunkt i folketallet i en by. Folketallet i denne byen, det vokser med 12% hvert år. Og det gjør det i perioden fra 1995, og vi forutsetter at økningen er lik frem til 2015. Vi får også opplyst at folketallet er på 5 millioner mennesker i 2005. Og dette er egentlig en vanlig vekstfaktor oppgave. Så hvis vi da skal finne ut hva folketallet er i for eksempel 2010, så kan vi sette det opp på følgende måte. Vi kaller befolkningen i 2005, den kaller vi for B0. Så befolkningen i 2005, den er altså på 5 millioner mennesker. Men for at ikke vi skal skrive så mange nuller, så lar vi B0 være befolkningen i antall millioner mennesker. Antall millioner. Så når det da står 5, så mener man altså 5 millioner. Vekstfaktoren. Når det er 12% økning, den blir da på 1,12. Og en periode, den er på et år, så for hver gang vi øker x med 1, så betyr det da at da ser vi på hva som skjer året etter. Så i 2005, så hadde vi altså en befolkning på 5 millioner i denne byen. La oss se hva befolkningen er i et annet år. Da husker vi kanskje formelen at vi har startverdien ganget med vekstfaktoren opphøyd i antall perioder etter startverdien. Og hvis vi skal for eksempel se på befolkningen i 2010, så må vi begynne med 5 millioner mennesker, som det var da i 2005. Så må vi gange med vekstfaktoren, som er på 1,12. Og 2010 er da 5 år etter der vi begynte å se på det eksempelet her, altså i 2005. Så da må vi se på hva dette stykket viser når eksponenten er 5, fordi det er 5 år etter 2005, altså 2010. Og hvis vi regner ut dette, så får vi at da er befolkningen faktisk økt til 8,81 millioner mennesker da. Så alle disse tallene skal jo representere millioner. I 2010, skrev jeg et lite titall der. Befolkningen i 2015 løser vi på akkurat samme måte. Vi må ta startverdien. Startverdien er fortsatt 5 millioner mennesker. Vekstfaktoren er fortsatt 1,12. Men i 2015 så er det da 10 år etter 2005 som vi startet med. Hvis vi regner ut det, så ser vi at befolkningen faktisk har økt til 15,53 millioner mennesker. Det fine med den måten her å regne på er at vi også kan gå tilbake i tid. Så hvis vi ønsker å se på befolkningen i år 2000, ja, da skriver vi faktisk stykket opp på akkurat samme måte, 5 ganget med 1,12. Men i år 2000 så er man jo
5 år før man startet. Så da blir eksponenten minus 5. Så vi kan også gå tilbake i tid. Så hvis vi er da 5 år før startverdien vår, ja, så skriver vi minus 5. Og da var befolkningen på 2,84 millioner mennesker. Da skal vi gå tilbake til 1995, befolkningen i 1995. Vi starter med startverdien, 5 millioner. Vekstfaktoren er på 1,12, fordi det er 12% økning hvert år. Mens i 1995, da er man 10 år før startverdien. Altså, eksponenten blir minus 10. Og befolkningen 10 år før startverdien, altså i 1995, er på 1,61 millioner mennesker. La oss tegne utviklingen i en graf. Og da tegner jeg en y-akse. Og her har vi befolkningen i antall millioner mennesker. Og så må vi ha en x-akse. Den kan vi logge bortover slik. Og her lar vi x-aksen, enheten her, være i år. Og vi skal jo gå fra 10 år før til 10 år etter. Så akkurat i det punktet her så har vi 2005. Det er da år 0 i vårt stykke. Og så har vi da 5 år etter startverdien. Da har vi da 5 år der. Og så har vi 10 år etter startverdien vår. Så kan vi gå til minus 5 og minus 10. Så her sånn så er det altså år 2005. Men det er ikke det som er verdien. Verdien her er 0 år før eller etter 2005. Her har vi 5 år etter 2005, 10 år etter 2005. Her har vi 5 år før og 10 år, skulle vært minus 10, og 10 år før 2005. Y-aksen, den går opp til, ja, vi kan la den gå opp til 10 millioner har vi her. Da kan vi ha 7,5. Vi kan ha 5 millioner mennesker, 2,5 millioner mennesker, og 0. Der så har vi 10 millioner her da. Vi skal nå plotte inn de verdiene vi har funnet. Vi kan begynne da i 1995. Da var befolkningen på 1,61 millioner, og da ser vi at vi har 2,5 her oppe. Midt imellom 2,5 og 0, så blir det da 1,25. Så har vi får omtrent befolkningen en prikk der da. 10 år før 2005 så var det 1,61 millioner mennesker. 5 år før så var det 2,84. Da har vi 2,5, så da blir det litt grann over. I 2005 så var befolkningen på 5 millioner. 5 år etter, i 2010 altså, så var den på 8,81. Da er vi 7, 8, så har vi 9, det blir der omtrent midt imellom. Og så 10 år etter så var den faktisk på 15, og da ser vi at det er jo helt her oppe. Så 10, 15,53, så da får vi
en prikk der. Det vi ser her nå, skal vi prøve å tegne en strek som viser hvordan befolkningen øker etter hvert som tiden går. Der har vi noe som blir litt sånn grovt på frihånd der. Prøver å få med punkten her. Og der ser vi at etter hvert som tiden går, så øker det mer og mer og mer. Og i 2020 så ser vi at vi hadde kommet langt over bildet vårt her. Så en eksponensial funksjon, den har typisk den kurveformen her. Den blir brattere og brattere etter hvert som tiden går. Så befolkningsøkningen er ganske slakk til å begynne med. Og så ser vi at det øker mer og mer etter hvert som tiden går.